Gjennom tusenvis av år har kvinner født uten noen form for smertestillende medikamenter. I dag er det mange som velger å redusere smertene med for eksempel epidural. Men før du bestemmer deg for hva som er riktig for deg og ditt barn, her er en oversikt over noen alternativer. På den alternative fødeavdelingen ABC på Ullevål universitetssykehus gir de ikke medikamentell smertelindring som epidural, men du kan likevel få hjelp mot smertene helt naturlig. Hva er det dere kan tilby her på ABC av smertelindring? Vi har jo vann, som er en ting som blir brukt mye. Akupunktur, massasje og tilstedeværelse. På de fleste sykehus kan du ligge i badekar som smertelindring under åpningsfasen, men de aller færreste tilbyr at du kan føde i vann. Så hvis du har lyst til å gjøre det, så bør du gjøre litt undersøkelser der du bor, for å finne ut om det er noen som tilbyr det. Hvordan lindrer det faktisk smerter, det å ligge i vann? For det første er det en bevegelsesfrihet i vannet, i karret. Det er godt og varmt og gir lindring på muskulaturen. Ofte ser vi at man åpner seg fortere på grunn av varmen, på grunn av vannet. Den mest brukte medikamentelle smertelindringen er epidural, men de har også tilbud om helt naturlige hjelpemidler ved norske sykehus. Vi setter også steriltvannspapler, og det har de aller fleste fødende hørt om og er litt skeptiske til det. Det er steriltvann vi injiserer over området hvor de har mest vondt, enten foran eller bak. Problemet med det er at det svir veldig når vi gir det. Det er som kraftig vepsestikk, sier de som har fått begge deler. Men det gir seg fort. I løpet av 20 sekunder så er den smerten over, og veldig mange har veldig god effekt av den form for smertelindring. Det vanligste området er her nede, hvor vi setter en 4-5 papler her, og så bak på ryggen, i korsryggen. Men har kvinnen mest vondt i hoftene for eksempel, så kan vi også sette det i hoftene. Vi kan sette der hvor kvinnen har mest vondt. Så du kan sette mange sånne ja, rundt? Ja, kan sette mange. Det er egentlig kvinnen selv som begrenser det. Jo flere vi får satt, jo bedre er det. Men de aller fleste gir seg ved en 4-5, da synes de det er såpass behagelig. Hvis det kjennes ut som vepsestikk, ja, så skjønner jeg det. Ja. Akupunktur har lenge vært i bruk ved alternative fødeavdelinger, og nå er det også flere av de store fødeavdelingene ved sykehus som tilbyr å sette smertelindrende nåler. Men virkningen er omdiskutert. Det finnes noen små norske studier i forhold til akupunktur. Det finnes noen større studier i forhold til fødsel og akupunktur. Og det er veldig omdiskutert hvor god effekt det har. Det jeg ser i praksis er at enkelte kvinner har veldig god nytte av akupunktur, andre kvinner virker det ikke på i det hele tatt. Det er veldig avhengig av hva kvinnen har av tidligere erfaring, er mitt inntrykk. Hvis de har god erfaring med akupunktur fra tidligere, så ser vi ofte at det har litt mer effekt, og også når i fødselen de får det. At det er litt sent å sette det rett før kvinnen føder, men vi må gjerne litt tidligere inn i bildet.